Shut it, won't come and have a go. Så hvis du må begynne da, hver gang det er noen som har vunnet, så må du sette ny gevinst på. Men du kan, hvis det er noen som har vunnet der, så trenger du ikke sette på den plassen. Du kan sette på en annen plass. Men du har ikke fått lodda den da. Nei, da kan du ikke selge den. Jeg lurte på hvordan er det her kommet til stand? Hvordan det her er kommet til stand? Ja, det her arrangementet, er det årlig? Det er en årlig høstfest som alle 4H-klubber har. Og det er vanlig å ha den i oktober. Jaha. Og da viser det, skal de vise frem den oppgaven som hver enkelt har jobbet med i løpet av året. Mm. Så hver 4H har hatt en spesiell prosjekt. Altså hvert medlem? Hvert medlem, ja. Som de har avsluttet, som de skal ha en utstilling og vise frem hva de har gjort. Og så skal den godkjennes. Aha. Og den oppgaven den består jo av noe som praktisk de har gjort. Og samtidig har de et hefte som de har fylt ut. Ja. De eldste har også måttet ha et regnskap som de har ført. Så det er liksom, skal det nå bedømmes av? Nå skal det bedømmes. De som får godkjent oppgaven sin, de får et merke. Og et diplom som bevis på at de har gjort fullført en prosjektoppgave. Mm-hmm. Og 4H-løpet er jo sånn at de kan, eller skal gjennomføre 7 prosjektoppgaver. Da får de 4H-plaketten. Ja. Hvem er det som står på bedømmingen? I dag er det vi voksne. Vi har dessverre ikke fått besøk av fylkeskontoret denne gangen. Mm-hmm. Men det ser jo ut som det er mye kjempefint her. Det er mye fint som er laget. Jeg lagde den.
Var ikke det den også dottbrett eller noe? Det er skotsk tegger. Det er dott. Og den var det bare helt vesken som var. Det er Estevik, lærte du godt den? Ja, det er dott. Det er dott. Det er dotten. Der er... Den der er søte. Ja, den der er også søte. Det er skott. Nei, det var skott vi kallte den for. For den heter skott i Lady og Laksvike. Ja, sant. Den heter jo fordi at rasen heter skotsk tegger. Og da var det den her. Ja, du. Det er på slutt for at hvis du liker det så lenge på morgenen, så anbefaler jeg deg ikke å ha et kull med valper. Jeg har ikke tenkt å ha valper heller. Nei, det er bra. Jeg har allerede valper, men dem er borte fra din valper. På denne høstfesten til 4H blir det servert kaffe og kaker. I tillegg blir det på kiosken på tunet servert kjøttsuppe. Samtidig hadde også, var det loppemarked som ble arrangert av Sjøsamingstun i samarbeid med 4H. Og her ser vi litt av det utvalget som var lagt ut på bordene ute, og i tillegg i loppemarkedbua. Her studeres det da både det ene og det andre, men det ble et vellykket arrangement med overskudd både for 4H og for Sjøsamestun. Enda et vellykket arrangement så langt ute som i oktober, og vi snakker da om 24. oktober 2009. Og før vi dro derifra, så var det de som mente at det burde være et julearrangement, fyllingsarrangement, her på Sjøsamestun og på det nye grillhuset som er utvidet og lukket inne. Så vi får se. Kanskje det blir mer aktiviteter her som vi gjorde. Det blir helt nytt år. Det är bra.